President, spørsmålet til klima- og miljøministeren lyder: klimaavtalen i Paris betyr at ambisjonsnivået i norsk klimapolitikk må skjerpes dramatisk. Et viktig ledd i en ny klimapolitikk må bli en ny klimalov med juridisk bindende utslippsmål. Et bredt flertall på Stortinget har vedtatt at regjeringen skal legge fram et forslag til en klimalov tidsnok til at loven kan vedtas i denne stortingsperioden. Kan statsråden bekrefte at Klima- og miljødepartementet nå er i gang med dette arbeidet med å utarbeide en klimalov som vil sikre reelle utslippskutt i Norge? Statsråd Helgesen. President, det korte svaret på representanten Hanssons spørsmål er ja. Og jeg skal nå gå videre med det litt lengre svaret. Parisavtalen markerer et vendepunkt for internasjonalt samarbeid på klimaområdet. Først og fremst i at alle land har påtatt seg forpliktelser og skal bidra. Den todelingen av verden som har preget klimakonvensjonen og Kyoto-protokollen, der kun industrilandene har hatt forpliktelser, er myket opp. Så både folkerettslig og politisk så gir avtalen en ny retning. Og den representerer et solid rammeverk for fremtidig global klimainnsats. Avtalen kommer til å legge føringer for norsk klimapolitikk i lang tid. Det er viktig likevel å understreke at Parisavtalen i seg selv ikke pålegger land å gjennomføre avtalen på en spesiell måte. En viktig del av grunnen til at Parisavtalen ble en suksess, at Paris toppmøtet ble en suksess, er nettopp at det var de enkelte landenes ambisjonsnivå som drev prosessen. Og på samme måte så vil oppfølgingen kreve de enkelte landenes prioriteringer og innsats. Det er for eksempel ikke et krav etter Parisavtalen at Norge må ha en klimalov med juridisk bindende utslippsmål. Jeg kommer for øvrig tilbake til Stortinget med en muntlig redegjørelse om oppfølgingen av Parisavtalen i nær fremtid. President, Klima- og miljødepartementet arbeider nå med et forslag til en norsk klimalov som følger opp Stortingets anmodningsvedtak. Danmark, Finland og Storbritannia har allerede klimalover. For en uke siden kom også Sverige med forslag til slik lovgivning. Det svenske forslaget er ute på høring nå, og vi vet ikke hva resultatet blir, men det er uansett interessant at også Sverige trolig får slik lovgivning. Vårt arbeid med lovutkast er godt i gang, og regjeringen vil, i tråd med Stortingets vedtak, legge det frem tidsnok til at det kan behandles i inneværende stortingsperiode. Forslaget skal ut på offentlig høring, og jeg ser frem til å komme tilbake til Stortinget etter høringen og legge frem forslaget. Hansson. Takk, president, og takk, statsråd, for svaret. Det er jo selvfølgelig helt riktig at Parisavtalen ikke pålegger Norge å innføre en klimalov, og det er like riktig at land etter land ser seg tjent med å innføre en slik klimalov. Og for Norge er jo situasjonen den spesielle, at er det noe vi har demonstrert med dunder og brak i norsk klimapolitikk, så er det at vi har levd med klare og tydelige mål for utslippskutt, og en eksepsjonell evne til å la være å gjennomføre disse utslippskuttene. Og det er derfor det trengs en klimalov som er juridisk bindende med hensyn på at regjeringen skal gjennomføre de klimamålene som blir vedtatt. Kan statsråden bekrefte at det er en slik lov med juridiske bindinger på gjennomføring av vedtatte klimamål som det nå arbeides med? Jeg ber om forståelse at jeg vil spare detaljene i lovforslaget til det legges frem, men vi arbeider i henhold til Stortingets bestilling, som blant annet dreier seg om at forslaget skal fastsette de nasjonale klimamålene og regulere hensiktsmessige styrings- og rapporteringsmekanismer. Vi ser også på de landene som har lover i dag. Vi ser også på det svenske forslaget, men det er kanskje mer interessant å se på erfaringen fra de landene som har klimalover allerede. En lov er viktig, men jeg tror vi ikke likevel vil komme unna at det er nasjonal politikk og nasjonale prioriteringer politisk fra år til år og over tid som er mest avgjørende for at man faktisk skal nå målene, men en lov kan være et viktig rammeverk.
Takk, president. Statsråden har fullstendig rett i at det er den praktiske politikken som avgjør hvorvidt klimamålene blir gjennomført, og den praktiske politikken har altså sørget for at klimamålene i Norge ikke blir gjennomført gjennom lang tid, og det er altså det som er formålet med en klimalov, akkurat som er formålet med andre lover, at politikk faktisk blir gjennomført i praksis. Og så vil en slik lov, hvis den faktisk får den virkningen som den skal ha, ha stor betydning for norsk næringsliv, og for norsk samfunnsliv. Det betyr at det blir stort behov for en grundig behandling i Stortinget. Kan statsråden bekrefte at lovforslaget blir lagt fram så tidlig at det blir god tid til en grundig behandling i Stortinget i denne perioden? Statsråd Helgesen. President, å utarbeide en lov krever i seg selv grundig forarbeid, og så vil det kreve grundig arbeid i Stortinget. Det Stortinget har bedt om er et lovutkast som kan behandles i denne stortingsperioden, og det er det regjeringen arbeider for å levere i tråd med.